Hei alle sammen, og velkommen tilbake. Jeg heter Svein, og jeg sitter her på kassadammen på Frisja, øverst i Akerselva. Og jeg tenkte å vise dere i dag en veldig god løsning, kanskje den beste, for å ha med seg alt du trenger i en boks når du er ute i elva. Starter på toppen av alle, fisker jeg ned. Sekken ligger på land, eller i gapauken, men det er noen ting du trenger å ha med. Og det er kan du ha i denne boksen her fra CNF. Det er en boks som finnes i tre utgaver. Dette er en mellomstørrelse. Dette er en stor størrelse. Hva du velger kan du bestemme selv. Forskjellene på de er hvor store lange tuber du kan ha i boksene. Den har lengre rom enn denne som har litt kortere rom. Men CNF-bokser, supere generelt sett, vanntette. Det ligger en gummilist her som aldri faller av, og når du lukker den sånn, så kan den bli våt uten at det skader fluene dine eller det du har der i det hele tatt. Så la oss se litt på innholdet i dette her. Her har jeg fluene. Tubeflur. Fint assortiment. Dette er mer enn det jeg trenger når jeg fisker, men jeg vil kanskje ha mulighet til å skifte litt underveis. Og så har jeg her en foamplate hvor jeg kan line opp trebbelkroker, enkelkroker, dobbeltkroker i ulike størrelser som alltid er tilgjengelig for meg. Du setter i bånd, du bøyer en krok, du er avhengig av å skifte, du skifter en flue, vil ha en mindre flue, ha en mindre krok. Alt er tilgjengelig her i et bra system størrelsesmessig. Og selvfølgelig her i denne boksen her, mer enn det du trenger. Men dette er en basissak som jeg alltid har tilgjengelig og er veldig nyttig. Og i de rommene her, her har jeg silikonslange, som jeg kan bruke bak på fluene for å få anheng på kroken. Jeg har propellertuber, som jeg kan bruke når jeg har løst en hengende krok. Og jeg har litt oppkappet tubeslange, som er litt hardere, som man kan legge over knutene når jeg lager en løkkeknute, hvis jeg ønsker det. Alt ligger tilgjengelig oppi her. Vi kan se på den store boksen. Den har samme løsning. Foamplater her. Kan sette krok og fluer faktisk også. Her har jeg bundet et par speifluer i helga, og jeg kan glatt ta de krokfluene inn i de slissene du ser her. Dytte de inn der. Stryker litt hegrefjæra litt langs med, og så ligger den fint oppbevart der. God løsning. I tillegg så har denne her lengre rom. Dette er den store varianten. Så her kan du ha lange sønnrøyer hvis du bruker det mye. Selvfølgelig også mindre, kortere tuber hvis du har behov for det. Så kan du merke boksen din på utsida hvis du vil, med hva som er innholdet. Og det er klart, dette er greit. Fordi dette går inn i lomma på vadejakka eller vadebuksa, og du har alt du trenger. I motsetning til å dra med seg store bokser, det har du selvfølgelig ikke med deg. Dette er depoboksene som du plukker fra inn i de mindre boksene. Her er det skandinavisk tubeflur med mykt hår en masse på begge sider. Denne ligger i gapauken eller i sekken. Og den jeg har med meg er den eller den. Superfin løsning.